heter Linda Wickman, og jeg stylist for Strømmen Storsenter. I dag så vi på Ekeberg-restauranten for å ta bildene til den nye moteserien som kommer i det neste magasinet. Mitt navn Thomas Brun, og i dag vi på fotoopptak på Ekeberg-restauranten. Det har vi valgt litt på grunn av at det veldig fint dagslys her. Så vi har muligheten til å jobbe i dagslys selv om vi i slutten av oktober. Vi har vært heldige med været, hatt fint lys med blå himmel, litt lav sol, brukt mye reflektor. Og resultatet tror jeg blir veldig, veldig bra når vi får retusjert litt og løftet litt i skyggepartiet. Agnes Gullbrandsen. Jeg har gjort hår på fotoshooten i dag. Det jeg har gjort at jeg har rullet håret på en mellomstor krølltang, cirka rundt 2-2,5 cm tykk. Så jeg har rullet alt håret innover og brukt produkter for krøllete hår for å gi det godt hold. Og hun har ikke krøller i utgangspunktet, og hun har heller ikke så tykt hår. Så det beste alternativet egentlig for å oppnå veldig fint festhår, det å jukse bitte grann. Løser som dette her får du kjøpt overalt. Det kommer i alle farger, lengder. Det 100% ekte hår, så man kan krølle det og strekke det, bruke det til å sette opp, og så videre. Voilà!